Ok. Da er vi klar som vanlig. OL, hva er OL? OL er noe skit, for å se på rett ut. OL, vi bruker ressurser som alle skulle ha vært brukt. Folk stopper opp, hele Norge stopper opp. Vi bruker flere milliarder på OL, og folk, de sitter og ser på TV når de skulle arbeide. Hva skal vi gjøre med det? Vi må bare rett og slett plage folk, for at OL er noe som alle sammen bruker mot seg selv og mot kvarter, kun for å få litt bachelorføres. Det er feil. Så nå tar vi råta på dem. Vi finner oss da på rådhuset en kjempesvær kloss i Steinkjer, som folk flirer av. Vi skal da gå og se om de misbruker skattepengene våre. Det gjør de helt sikkert. Misbruker dere skattepengene våre? Ja. Det ser du? Ok, kom igjen. Kom igjen. Her sitter de. Her sitter de. Høy! Her sitter de og manger seg. Her har de rett og slett. Høy! Her har de skikkelig bruker de skattekroner så i fleng i fritiden sin. Hvor blir det av skattepengene våre? Har du misbrukt noen skattepenger siste? Neida, vi er akkurat ferdig med et langt møte, så vi tar lunsjen her. Han er ferdig med et langt møte, og han prøver å forklare seg, men det går ikke bra. OL, det tar opp tida di ganske mye. Nå er det arbeid. Ja, og i arbeidstida. Lunsjpøsen. Ja, lunsjpøsen, ja. Alle prøver liksom å tillegge lunsjpøsen. Men altså, nå var du her i to team. Var du i to team? Ja, nei, da kan vi bare se på. Han kommer fra et langt møte, skikkelig bra. Her sitter han, vet du. Har alle her lunsjpøsen nå? Du setter liksom meg frem på skrivemaskinen. Hva har du gjort for deg i dag, unntatt OL? Jeg skriver pensjonskassemeldinger. Du skriver pensjonskassemeldinger! Jaså, du ser på OL og arbeidstida? Ja. Jeg ser på OL i arbeidstida. Bruker penger på sånne ting, da? Å se på OL? Kanskje du som er sånn sjef her? Nei. Hva synes du om at ansatte ser på OL i arbeidstida? Det er kjempeflott. Helt greit. Det er det vi lever av. Dere lever av å se på OL? Blir det penger til sånne ting, da? Nei, det vet vi jo ikke enda. Vi må jo se på det. Vi er da på vei inn studenten. Det drakk da mye øl i går. Vi skal inn og se om de drikker øl i dag. Hvorfor setter ikke studenten og les på en sånn dag som er det? Hvorfor setter de og ser på OL? Hva er det som er så viktig med OL? Skal vi høre dere lyden, eller? Høre dere livet? Du hører dem, du. Jeg setter dem og gneg på cola-bager, da. Du ser jo dama her. Hun har følt med OL i hele år, og... Egentlig skulle jeg ha studert, men du sett altså skjer OL? Mhm. Du sett bare å skjer OL, altså? Ja. Hva er vitsen? Har du ikke noe fornuftig å gjøre? Nei, men jeg skal... Skulle OL er fornuftig? Har du nasjonalfølels? Ja. Ja, hva er egentlig som er så bra med OL? Ja, er du glad for at vi bruker peng? Ja. Studerer ikke du på Diana? Jo. Ja, hvorfor studerer du ikke noe? Studerer sport. Har du blitt litt sånn opppisset når det skjer folk i trikkhold, eller? Sånn har jeg ikke tenkt på det før, men... Når jeg sier, så blir du opppisset, ja. Jeg skal se med det med nye øyne. Ja, har du sett Koss, eller? Ja, han er veldig kjekk. Ja, du ser liksom hele tingen og tangen når du ser han i trikkhold. Du, det her synes jeg er ganske pinlig. Får lov å si sånn om mora di. Se en mora di på programmet til barna. Ja, OL er noe dritt. Folk har jo, som dere skjønner, vært skikkelig hjernevasket over OL. Norge stopper, sant? Så konklusjonen er rett og slett at neste gang ferie på helsestudio, tror jeg. Og da er dere med meg da, så her tror jeg vi bare kutter. Ja, skuespiller god som noen. Litt frekk kanskje, men ikke for frekk vel.